Ukens gadget presenteres i samarbeid med Elkjøp. Ok, så har vi kommet dit enn da at Samsung Galaxy fyller 10 år, 10-års jubileum, og da er det jo ganske greit å ha en god telefon å jubilere med. Og det har Samsung sannelig gjort med Samsung Galaxy S10. Jeg har vært så heldig å få teste ut den store utgaven S10 Plus, hvilket har vært en fornøyelse å teste, det må jeg bare si. Men hvis vi ser først da på selve telefonen og tar litt av hardware-spekken, så er jo det her som sagt da en S10 Plus. Det er da en skjerm på 6,4 tommer, så tilsvarende iPhone XS Max. Og den her har flyttet fingerskanningen. Noen har jo hatt fingerskanningen bakpå. Andre har jo hatt fingerskanning her nede i form av en fysisk homebutton, hvis du vil. Samsung Galaxy S10 har da lagt skanningen da i skjermen, så en såkalt da ultrasonisk fingerscan. Trives du ikke med det, så kan du fortsatt kjøre det mønstret, du kan kjøre PIN-kode, og du kan kjøre ansiktsgjenkjenning, altså ansiktsskanning. For mitt vedkommende, hvis jeg skal være litt sånn kritisk, så har jeg slått av fingerskanningen, for jeg synes rett og slett ikke det fungerte bra nok. Det tar litt for lang tid når du må skanne fingeren en 3-4 ganger, avhengig av liksom putta du fingeren riktig på, trykte du hardt nok og så videre, så den har jeg skrudd av. Så jeg kjører nå en kombinasjon av ansiktsgjenkjenning, PIN-kode og noe som ikke jeg var klar over, som ikke jeg tror nødvendigvis er forbeholdt Samsung Galaxy S10, men jeg skrur av sikkerhetsinnstillingene når jeg er innenfor geografiske lokasjoner som jeg da har godkjent. Dette er en AMOLED-skjerm, wide quad som sådan, på 2560x1440 piksler maksimalt. Og selv om de da har valgt å beholde mini-jacken og kjøre hodetelefonen, og la for så vidt av hodetelefonene fungere med kabel, og det er høyttalere her, så er det bra lyd. Hodetelefonen som følger med, eller øretelefonen som følger med, er fra AKG, og det er Dolby Atmos stereo-høyttaler, som jeg synes gir faktisk en ganske god lyd. IP68-sertifisering, hvis vi skal være på det tekniske planet, det vil si vann og støvavstøtene, så den kan klare seg i et svømmebasseng, visst nok. Jeg sier ikke at jeg liksom anbefaler aldri å gjøre det. 1,5 meter under vann i inntil 30 minutter. Så er det da kameraene. For det kameraene må man nesten velge å snakke litt om, og jeg kommer også dypere tilbake til det. Men de har flyttet da denne leppa, altså alle prater om leppa, bussholdeplassen og så videre. Den er nå flyttet fra liksom, ja, den klassiske leppa da, og helt bort her. Her ligger det to kameraer, og på baksiden så er det da tre kameraer. Kommer tilbake til det også, pluss da det som ser ut som en fjerde kamera, men som er en sånn fingersensor, blant annet da for å måle pulsen din. Batteriet, vil jeg også legge til, er et stort pluss på den telefonen her. Den koster jo noen kroner. Batteriet er på 4100 mAh, og det er 30% mer enn for eksempel da iPhone XS Max, som man da mest av alt kan sammenligne telefonen med. Den har Qi-lading, det vil si da trådløs lading, så jeg kan legge den liksom på en sånn Qi-lader hvis jeg ønsker det. Men den har også da i tillegg noe som de kaller da for Wireless PowerShare. Og Wireless PowerShare får jeg tilgang til på dette One UI, og så jeg drar rett og slett bare pull-down-menyen ovenifra og ned. Her er noe som heter Wireless PowerShare, og trykker jeg opp, starter jeg den, så kan jeg da for eksempel legge telefonen ned, og legge da, løfter telefonen opp igjen da, så kan jeg også da legge Samsung Galaxy-klokka over, eller en annen mobiltelefon, som for eksempel da min eksisterende iPhone X eller iPhone 10 kan også da lades ved hjelp av Wireless PowerShare-funksjonen. Den S10 Plus-utgaven jeg har testet, den kom da med 128 GB lagring. Kan vanskelig egentlig forestille meg at det er for lite, men det finnes modeller opp til 1 TB. Du hørte meg riktig, 1 TB.
Det tilsvarer da 1000 gigabyte, og da må du også da ut med litt flere kroner. Da snakker vi 17.000 kroner, mens da den rimeligste utgaven ligger litt over 10.000 kroner. Ok, jeg sa det at vi må prate litt om kamera, fordi kamera her er også en kraftig plussside hva gjelder den telefonen her. Vi snakker da om tre kameraer på baksiden, 12 megapikseler på alle sammen. Du har en 12 megapiksel vidvinkellinse med kraftig billedstabilisator. Du har en 12 megapiksel 2x telefotolinse og en 12 megapiksel 123 graders vidvinkellinse ved siden av da denne hjertepulssensoren, hvis du vil. Og foran så har du da et 10 megapiksel selfie-kamera pluss et 8 megapiksel dybdesensorkamera, blant annet da for å kunne ta gode portrettbilder og en del andre effekter der, hvor du også da kan endre dybden etter at du har tatt bildet. I tillegg, for de av dere som liksom husker hvordan det er å ta selfie, så blir det jo til at du skal prøve kanskje da å komme i en viss avstand fra det selfie-bildet. Og da er det jo da samtidig å prøve å holde på den knappen som gjør at du kan ta bildet. Med den her så har jeg også da innført såkalte gestures, så jeg kan holde kamera oppe, strekke armen ut så langt jeg bare måtte ønske, ta hånda inntil, trekke hånda vekk, og så blir det tatt av et selfie-bilde. Og mens det skjer, så vil du da se også at det går en liten sånn sirkel rundt disse kameraene for å illustrere at nå skjer det ting. Samme gjelder også da når det er ansiktsgjenkjenning. Da ser du den lille animerte sirkelen som beveger seg rundt kameraet. Så har de også da lagt til noe som de kaller da for AR-emoji. Altså augmented reality emoji, og det fungerer både med frontkamera og bakkamera, altså både med kameraene her og med da selfie-kameraen. AR-emojien kan jeg bare veldig enkelt bruke ved at jeg da lager en emoji av meg selv faktisk. Kamera kan også oppdage og tilpasse bildene du tar til forskjellige scener, 30 forskjellige scener. Og så her snakker vi da kunstig intelligens, slik vi har blitt vant til med en del av de andre høyende telefonene også. Så den vil gjenkjenne om du tar bilder av mennesker, dyr, natur, mat, biler og så videre. Og tilpasse da farger og kontrast og lyssetting, alt det her, mer eller mindre da automatisk. Og videokamera kan ta inntil 4K-video opp til da 60 bilder per sekund. Hvilket er dritfett, for da kan du lage ganske gode, eller veldig gode vil jeg påstå. Timelapse, slow motions, og de har også da egne innstillinger for ultra slow motion. Da går det sakte, det skal sies. I tillegg til at de også da har en egen innstilling for Instagram. Så her tar du liksom et bilde rett i type Instagram-modus, og kan kline det rett ut da på Instagram. Har ikke tilsvarende for Snapchat, og jeg har også fått spørsmål ettersom jeg har allerede vært ute og markedsført og reklamert litt for den telefonen, så har jeg også fått spørsmål om du kan velge de forskjellige kameraene på Snapchat og Instagram, og det kan du ikke. Der er det standardkamera som gjelder, så skal du ta gode Instagram, Snapchat-bilder, whatever, så må du gjøre det fra kamera-appen på telefonen. Den telefonen ligger ekstremt godt i hånda di. Den er deilig å holde i. Den er jo stor. Den er veldig, veldig god å holde i. Samtidig så er den også veldig glatt. Så jeg vil jo anbefale folk å kjøpe, i hvert fall hvis du setter pris på den dyre telefonen du tross alt har skaffet deg, så ville jeg nok skaffet et deksel som ikke bare beskytter, men som også da passer på at det ikke sklir så vanvittig ut. Og for meg så tror jeg faktisk den beskyttelsen også vil ha en dobbel effekt, fordi den vil jo da komme kanskje litt over kanten her. For det, når du har vært vant til å holde en iPhone over tid, så kommer du veldig ofte, for det her er jo en skjerm som går helt ut i kanten. Og jeg har tatt meg selv i og faktisk da flytte på ikoner og starte opp diverse programmer fordi jeg kommer bort i kanten. Og jeg har snakket med flere andre som har hatt Samsung i lang tid, og de kaller det for iPhone-vanen, som da må avvendes, hvor vi blir alt for vant til å holde den med fingrene litt over sånn. Og da er det fort gjort å dra tak i andre apper, starte andre apper mens du er midt inne og holder på med noe annet. For det så må jeg vel også legge til at det her er den hviteste skjermen jeg noensinne har vært borte. Skjermen her er bare så sinnssykt god. Så jeg elsker skjermen.
Og jeg synes den er ufattelig rask, den der Snapdragon-prosessoren som er inne her. Den får telefonen til å respondere så hinsides raskt. Langt raskere enn det jeg har, ja, enn det jeg har opplevd noensinne før. Det jeg også liker, da, som for så vidt heller ikke har noe med Samsung Galaxy S10 å gjøre, mer Android å gjøre, det er liksom den her kule muligheten til å kunne tilpasse forsiden akkurat som du selv måtte ønske. Så her har jeg liksom de appene som jeg kanskje bruker oftest. Dette er startskjermen, så jeg har klokke og temperatur. Jeg har podcast-appen, skritttelleren. Jeg kan gå rett inn i Google-søk. Og noen av de andre appene som jeg veldig ofte bruker. Og så går jeg rett over på e-post. Og så kan jeg selvfølgelig da legge til andre apper her. Så den widget-løsningen her, til hva du kan legge til for å bare tilpasse og skreddersy alt sånn som du måtte selv ønske deg. Åh, ja, det er også et sterkt pluss for at jeg ved neste telefonkjøp muligens da beveger meg vekk fra den jeg vanligvis har brukt og over nettopp til den her. Jeg digger, hvis ikke jeg skal si elsker, dette One UI-grensesnittet også, med alle de viktigste knappene her oppe fra innstillingsnivå, hvor jeg også bare kan dra den her rett ned, og så har jeg liksom egentlig alt jeg måtte trenge av forskjellige viktige innstillinger med da en hånd. Selv om strengt talt så er det her en tohåndstelefon. Fantastiske kameramuligheter, fantastisk kamera i seg selv, eller fantastiske kameraer må jeg legge til. Trådløs lading er ikke så veldig ofte jeg bruker det, men muligheten til å kunne drive med trådløs vennelading, eller da bruke telefonen til å lade opp klokka eller andre ting, må jeg si at det tror jeg nok kan kanskje bli litt gull, spesielt hvis man da er ute på turer og plutselig begynner å gå tom for strøm på den ene eller den andre dingsen. Og batterikapasiteten ikke minst. Nå er det faktisk, nå husker jeg ikke sist jeg ladet opp telefonen, og foreløpig så har jeg fortsatt da nesten 50% strøm igjen. Så den 30% økningen fra en iPhone XS Max, eller for mitt vedkommende med min iPhone 10, som da har 2700 mAh batteri, og den her har 4100, ja, så varer det her vanvittig mye lenger. Så, kort oppsummert, en utrolig god telefon å holde i, men jeg vil anbefale deg å ta i bruk et cover, også for å beskytte baksiden, og kanskje da også gjøre den litt mindre glatt å holde i. Den beste skjermen jeg noensinne har vært borte i. Utrolig bra batterikapasitet, fantastiske kameramuligheter som sagt, rask som F, trådløs lading, delelading og One UI, også disse innstillingene fra toppen og ned, synes jeg er utrolig bra. Skulle jeg sagt noen som helst negativt her, så måtte det egentlig da vært denne ultrasoniske fingerskanningen, som jeg ikke synes fungerte så bra som den burde, for den burde alltid fungere. Og ferdig med det, men at det her blir en toppseller til Elkjøp og en toppseller til Samsung, det er jeg ganske sikker på at det kommer til å bli. Så her er det bare å stelle seg i kø, for jeg tror det kommer til å være mange som vil gjøre akkurat det samme. Skaffe seg en Samsung Galaxy S10 eller S10 Plus.